lager. Du hører på Radioresepsjonen. Spesial på P3. For en stund siden var jeg med å rydde i min fars garasje. Der fant jeg en gammel plate min bestefar hadde spilt inn i sin ungdom. På coveret var det bildet av en ung herre i hvit dress. Han hadde malt halve ansiktet sitt svart og satt ved et hvitt piano og røykte en sigarett med langt munnstykke. Over bildet stod det skrevet «Ragtime-kongen Walter Tjøstheim synger grovkornede negersanger». Skal fruen det beste av negeren få, hun binder ham fast i sengen sin må. Så må det store svarte mamba fanges, ja, opp mellom beina der det er aller trages, ja. Walter Tjøstheim brukte selvfølgelig mye tid på sang og musikk, men det ble også tid til noen små oppfinnelser. Min bestefar fant opp en dessert som ble enormt populær blant afrosiddisene som holdt til i den svarte bydelen i Stavanger, kalt Little Harlem. Desserten bestod av blant annet sjokolade, karamell og pianøtter, og gikk under navnet Rogalands snikksnakk. En afrosiddis stjal oppskriften og tok den med seg til Amerika, og der tjente han seg styrtrik på desserten vi i dag kjenner under navnet Snickers. Tante Tabita har store meloner, de strutter og de peker på meg som store svarte kanoner. Skyt meg, Tante Tabita, senk meg med dine svarte kanoner.